Tusen takk og beklager at jeg ikke var i salen. Jeg prøvde å følge med, men det glapp. Men spørsmålet mitt lyder. Helsedirektoratet har i 4 måneder nektet for at en feil i registreringspraksis i DIPS har ført til at pasienter blir kastet ut av de offisielle ventelistene. Ifølge tillitsvalgt lege ved Oslo Universitetssykehus kan det dreie seg om 10.000 av pasienter som har mistet sin behandlingsrett, jamført TV 2 den 28. februar 2017. Kan statsråden informere om omfanget av denne skandalen, hvor mange pasienter som har mistet behandlingsretten, og hva tiltak regjeringen nå setter i verk for å sikre pasienter rett til behandling innen frist? Statsråd Høie. President, jeg viste oppdraget som jeg har gitt til helsedirektoratet knyttet til registrering av ventetid. Helsedirektoratet skal levere sin rapport i månedsskiftet april-mai. Forholdene som representanten tar opp vil bli belyst nærmere i den rapporten. Helsedirektoratet opplyser at de ikke har grunnlag for å tro at svakheter i DIPS har hatt avgjørende betydning for den nasjonale ventetidsutviklingen. Direktoratet uttalte imidlertid at det kan ha hatt betydning for de juridiske rettighetene til pasienter. Men det er ikke grunn til å tro at dette har gått ut over pasientenes behandling, og har heller ikke eksempler på at det skal ha skjedd. Dette vil si at pasientene ikke har ventet lenger på behandling som følge av svakheter i DIPS. Det er viktig for meg å understreke at kravene til medisinsk forsvarlighet gjelder hele pasientforløpet. Sykehusene skal ha oversikt og gjennomføre god pasientforløp etter første kontakt. Fra 2017 innfører jeg en ny styringsindikator, tentativ tid til kontakt, som vil gi oss nyttig informasjon om sykehusene sin evne til å planlegge og gjennomføre gode pasientforløp. Den måler antall pasienttotaler som er forsinket i forhold til det planlagte tidspunktet, og inkluderer både nyhenviste pasienter og pasienter som allerede er i et forløp. At regjeringen har innført pakkeforløp for kreft viser at vi tar helheten i pasientforløpet på alvor. 34 000 pasienter har nå kommet inn i pakkeforløpene, slik at de har fått definerte tider til utredning, diagnostisering og oppstart av behandling. President, det er de regionale helseforetakene som har ansvar for at registreringen i DIPS gjøres riktig. Svakheten i DIPS har vært kjent. Det er mulig å korrigere denne manuelt, og det er mitt inntrykk at det er informert om dette i registreringsveiledningen og opplæringen ved de fleste sykehusene. Helse- og omsorgsdepartementet har også tatt opp dette temaet i oppfølgingsmøte med helseregionene i februar. Her ble viktigheten av registreringen gjøres riktig understreket. Jeg har nå fått opplyst at DIPS vil endre det aktuelle skjermbildet i DIPS Classic innen kort tid. Takk, president. Det som forundrer meg, det er jo at det kunne ta så lang tid før det har blitt noen endringer av DIPS. Det har jo kommet bekymringsmeldinger fra fagmiljøet, fra juridiske rapporter og fra ledelse også i Oslo Universitetssykehus om at dette er et system som gjør at pasientene ikke får den juridiske rettigheten som de skal ha. Og helsedirektoratet har jo i flere vendinger sagt at det er ingen grunn til bekymring, og statsråden har jo lent seg til helsedirektoratet. Så spørsmålet mitt er jo om en tar noe lærdom av denne saken, hvordan det kunne gå så lang tid før det ble slått fast at vi har et system da, som gjør at pasientene ikke sikrer den juridiske retten som de skulle ha. Statsråd Høie. President, den lærdom som dere tar av dette som variant er at ansvaret for at pasientene får oppfylt sine rettigheter ligger i sykehusene, hos legene og sykehusledelsen. Og det er et ansvar som en ikke kan unnlate å ta, blant annet basert på IKT-systemer eller andre forhold. Og så er det jo også sånn at, som jeg sa i mitt svar, det at det er ikke grunn til at dette har, og trodd at dette har gått utover pasientens behandling, og det er heller ikke eksempler på at det skal ha skjedd. Det vil si at pasientene har ikke ventet lenger på behandling som følge av svakheter i DIPS. Det er viktig at sykehusene har gode systemer for oppfølging av hele pasientforløpene.
Det vil også sykehusene nå bli målt på. Så jeg er glad for at sykehusene sammen med DIPS har blitt enige om å rette dette opp i den eksisterende versjonen av DIPS, sånn at det er ikke er tvil om det. Kjersti Toppe. Takk, president. Det er jo for meg litt forunderlig at en kan si at det har ingen konsekvenser for pasientene eller behandlingsforløp når en sier at pasienten ikke har fått sin juridiske rett. Hvordan er det som kan være så sikker på at dette ikke har gått ut over pasientene, sånn som tillitsvalgt lege sa på TV 2, at det omhandler 10.000-vis av pasienter som ikke har fått sin behandlingsrett. Men jeg hører hva statsråden sier. Men gjerne få en kommentar på om dette er en konklusjon, eller om det er antakelse. Og så har jeg lyst til å spørre statsråden om hva han mener om helsedirektoratet sin håndtering av denne saken her, når de i flere omganger har gått ut og avvist at dette er et problem, men når de da til slutt innrømmer at dette systemet faktisk har fått følge for pasientene sin juridiske rett til behandling. Statsråd Høie. Ja, president, helsedirektoratet har fulgt denne saken tett hele veien. De har fått mange henvendelser fra TV 2 med ulike spørsmålstillinger, og jeg oppfatter at de har svar på det. De har også gitt meg informasjon fortløpende basert på det kunnskapsgrunnlaget som de til enhver tid har. Og det er sånn at pasientene sin rett til behandling og utredning, den skal følges opp av sykehusene helt uavhengig av hvilke systemer en har på IKT-siden. Det som er viktig er at det er ikke IKT-systemene som vurderer pasientene, det er det leger som gjør. Og leger som vurderer at en pasient skal innkalles til behandling, har ansvar for å sørge for at pasienten blir innkalt til behandling, og at behandling starter. Vurderer legen at pasienten har behov for utredning før behandling, så er det det som skal gis. Det ligger ikke en føring i lovverket at pasienten har rett til behandling, pasienten har rett til utredning eller behandling, oppstart knyttet til det.